meg lese? Else. Du har tidligere vist oss klipp fra din splitter nye serie som er inspirert av Thomas Hertzens Helt perfekt. Men du er ikke helt fornøyd, er det sant? Nei, for poenget mitt var jo å lage noe som var enda flauere. Men det er jo fort gjort å bli tatt igjen av Helt perfekt, så for å være sikker på at jeg ligger i forkant, så har jeg laget en ny versjon. Du har laget en ny versjon, og da blir den enda flauere enn sist, eller? Ja, jeg får håpe det da. Jeg er ikke sikker, men ja, jeg har i alle fall gjort så godt jeg kan. Ok, da ser vi på traileren for Jan Gunnars nye og forbedrede humorserie. Likte du Jan Gunnar? Hva er det du driver med? Og Jan Gunnar, hva i all verden er det du driver med? Men ikke synes det var flaut nok. Nå er den her. Jan Gunnar, hvorfor er du så stressa? Jeg har diaré. Søsteren min er der inne. Den aller flaueste humorserien som noensinne er laget. Jeg skal tørke det opp. Jeg har fått det hele. Jeg prøver å sitte fast i tissen. Jan Gunnar, nå må du kutte ut! Flaut, flauere, flauest. Hei, Jan Gunnar. Du, husk nå at det er babyen som skal ammes av venninna mi, og du som skal opp på taket og reparere det. Ikke rote til nå. Jeg roter ikke til. Han roter det til! Jan Gunnar, hvis du blir ammet, hvor er babyen da? Nå må du kutte ut! Jan Gunnar, husk nå da, at på tirsdag er det bestefars begravelse, og på onsdag er det sexleken vår. Ja da, ja da, ja da. Neida, neida, neida! Tusen takk for at dere ville komme og ta farvel med farfar. Han var en mann. Hei. Er det ikke i dag vi skulle? Nei, det er i morgen. Det er det verste, altså. Jan Gunnar! Dette er det verste du har sett! Hva er det nå, da? Ja, diaré. Han har alltid diaré. Nei, nei! Jan Gunnar, nå må du kutte ut! Jan Gunnar, nå må du kutte ut. Kommer snart.